Hva er VOC? Du har kanskje hørt om VOC I forbindelse med luftforurensning, luftrensere og sånt noe. Hva er VOC? Og hva står det for? VOC står for Volatile Organic Compounds. På norsk blir det flyktige organiske forbindelser. Flyktige organiske forbindelser, det kjemikalier og gasser som I lufta. Det ting som flyr rundt I lufta her. Gasser, kjemikalier, og det kommer fra byggevarer, møbler, maling, lim, gulvbelegg, det kommer fra matlaging, det kommer fra duftlys, stearinlys. Det veldig mange kilder I vår moderne verden som frigjør gasser og kjemikalier til lufta. De kjemikaliene det ikke bra å puste inn. Du kan få hodepine, du kan få problemer med luftveiene, du kan også over tid utvikle problemer med innvoller, med lunger, sentralnervesystemet, hvis det går virkelig ille. Så VOC noe du skal holde deg mest mulig unna. Det ikke mulig å holde seg helt unna, fordi at I vår moderne verden så vil det alltid være kjemikalier I lufta, men prøv å redusere det så mye som mulig. Prøv å velge byggematerialer, maling, slike ting, som har minst mulig avgassing. Ikke bruk så mye stearinlys, ikke bruk så mye duftlys. Bruk kjemikalier, altså vaskemidler og sånt noe, som allergivennlig. Ikke bruk disse sprayene, for da sprayer du det ut I lufta. Du kan også være flink til å bruke en luftrenser. Bruk en luftrenser som har kullfilter, det hjelper mye. Du kan også bruke luftrenser som har plasmaveiv hos Vinix eller aeroheal hos Arida. Det hjelper også fælt for å bli kvitt disse VOC-ene I lufta. Ventilasjon også veldig viktig. Bruk ventilasjonssystemet ditt. Bruk luftelukene som du har hvis du har en litt eldre bolig. Luft skikkelig ut fra boligen din minst en gang hver dag. Da vil du redusere mengden VOC I lufta, og du vil få bedre helse, både på kort sikt og på lang sikt. VOC altså, Volatile Organic Compounds, flyktige organiske forbindelser. Du finner det overalt, men prøv å redusere mengden. Takk for meg.